NRK. 13. Dette er Radioresepsjonen. Nå på NRK P13. 13. 13. Radioresepsjonen. NRK P13. Oi, for en pangstart av denne RR-sendingen. Bokstavlig. Portugal, eller Portugal, the man, feel it still. Det var det som var liksom pangstarten da. Ja, ja, ja. Fantastisk hyggelig å se, lukte og føle deg, Bjørte. Ja, og vet du hva? Veldig hyggelig å høre, Steinar. Ja. Og i dag kom jeg på jobb før deg, altså jeg møtte opp på jobb før deg, Steinar. Og så var jeg og besset litt, faktisk på jobb. Og da jeg kom tilbake igjen, inn på kontoret, så kjente jeg, wow, her lukter det kjempegodt. Ja. Og da ble jeg litt nysgjerrig, men vi er jo mannfolk, og da tør ikke jeg spørre om sånne ting. Nei. Men hva slags godlukt er det du har på deg? Jeg har på meg en godlukt som jeg ikke vet hva heter. Oi! Men den er fra en flaske som jeg har stjert av kona mi. Fordi jeg trodde at det fantes sånn her, ja, dette er manneparfume, dette er dameparfume. Ja. Men så lenge det lukter godt, hvorfor ikke ta på seg den? Og det er en unisex-parfume, tror jeg da. Er det da? Ja, for ja. Jeg tenkte, jeg visste jo hvem som satt bak døren der, eller trodde i hvert fall, så jeg ja. Hadde ikke damer i tankene i det hele tatt akkurat da. Nei, men det er bra. Og så jeg kjente, fy sånn, dette, du lukta godt i dag. Er det en... I dag også! Er det en kokosaktig lukt, er det det? Jeg kjenner du ikke lenger. Jeg vet ikke, jeg kjenner ikke kokoslukten, fordi at jeg hater jo kokos. Jeg ja, det er ikke kokos. Spiser ikke kokostvist, spiser ikke Bounty. Men du lukter Bounty. Kokos. Jeg skjønner, flere kokosprodukter du ikke spiser. Kokosnøtter. Ja, stort sett alt med kokos, eller? Ja, ja. Ja, jeg hater jo også sånne kokosboller, synes det er veldig ekkelt. Ja. Ja. Så du kan egentlig si alt med kokos i, alt med kokos, hater ja. Du. Ja, ja, ja. Det er fint at du er her. Vi har også... Jeg snakker ekstra mye fordi jeg skal prøve å starte en tredje mann her. Ja, fordi tredje mann, nemlig Toremann Sagen, eller Erot, som jeg kalte han tidligere, eller Toto, Toremann 2, som han heter på Battlefield 2, han har fått barn med sykdom, ikke alvorlig, men en slags omgangssykdom, så han kan ikke være her i dag, og derfor så har vi fått æren av å få selveste DJ Sprengt Torsk på besøk, og du, Helgar Torskvær. Alleis, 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 alleis. Alleis, koselig å se deg og lukte deg også. Eller er du en sånn parfymetype, du? Jeg smurte på meg nå i morgen. Du smører på deg parfyme? Ja, ja. Noen tube med parfyme? Ja, det er rundt på brøstkassa. Ja, men bruker du, altså jeg tviler ikke på at du sikkert bruker noe i armhullene dine og sånn. Ja, det. Ja, hva er det? Det er noe Sterilans. Sterilans? Faen, jeg er allergisk mot det, jeg får sånn her utslett av det. Litt samme her, samme her. Ja, ja, litt for sterkt for meg. Ja, får ikke utslett av Sterilans? Nei, jeg tror ikke det. Jeg har ikke sjekket. Men kan, ja. Godt lukter jeg. Mm. Godt lukter du det, ja, absolutt. Men jeg skal bare si til dere det at jeg traff Alexander Skau på Kjubussen på vei til jobb i dag. Og da fortalte jeg situasjonen i radioresepsjonen, og da smalt det fra Alexander. Er det ikke gøy at Tore er hjemme med barn med omgangssyke, ja. Og så skal det bli erstattet av en som heter Rævgrot Rævgrot? Som er bakvendt av Torgvær. Er det det? Ja, altså, ja. Barnet har Rævgrot. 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 DJ Rævgrot. Du er jo en slags administrerende direktør blant teknikere, lydteknikere her i NRK, er det ikke det? Ja, over inspektøren. Ja, du er det. Rævgrot. Jeg vet ikke om noen andre som jobber med det du gjør. Er det sikkert mange andre også, eller? Nei, jeg har en kollega. Du har en kollega, så ja. Dere er to. Ja, du har ansvar for alle studiene på NRK. Mm. Ja, kult. Noe annet fra livet ditt for å bli litt bedre kjent med deg? Jeg ble jo kjendis her. Jeg fikk masse meldinger fordi at jeg hadde vært stemmen til Falken på Leknes i TV-serien Tvinn. Falk, altså en ful? Nei, altså Securitas-selskap. Åja, sånn ja, nettopp. Bare stemmen, ja.
Ja, ja. Ja, ok, riktig. Ja, ja. Jeg har ikke fått sett den Twin nå, jeg. Jeg har sett den noen episoder, jeg. Ja. Jeg. Så, men, så, så jeg blir ikke starstruck av å se deg, Helga, det gjør jeg ikke. Ok. Enn så lenge. Nei, nei, for oss er du mest kjent fra gangen i NRK. Men hva betyr det at det var noen som ringte til Falken, eller var det en sånn calling? Eller hva, ja, det hadde gått av en alarm. Ja, ikke, ja. Ikke spoiler. Ikke spoiler. Ikke spoiler. Ok, Twin kan ses på NRK TV, når som helst. Ja, det heter ikke, det heter NRK TV, selv om det er på internett. Ja. Ok, i dagens utgave er her, så skal vi innom ganske kjente punkter fra disse onsdagssendingene våre. Det er Aktualitetsmagasinet, og har du en nyhetssak som du synes at vi bør ta opp her i vårt dumme lille radioprogram, så send det til rr@nrk.no, gjerne med en lenke, og kanskje en liten intro også. Ja, ja, det, ja, det er kjempefint. Men trenger ikke sende, flere trenger ikke sende inn den om at vi mennesker slutter med Jenny fra Jessheim naken i Vi Menn. For den, den har vi fått i bøtter og spann. Jessheim! Ja, Vi Menn skal kutte ut midtsidepikene. Det er jo på en måte den største nyheten i Norge i dag. Ja. Som, og det er mange som har tipset oss allerede, og vi skal selvfølgelig ta dette opp i Aktualitetsmagasinet litt senere. Og så skal vi også ha Hva koster det? Ja. Og Bjørte, det er du som har planlagt Hva koster det i dag. Ja, og det er litt sånn aktuelt Hva koster det. Er det det? Ja, det er det. Men, hvor mye koster det hvor mye koster det å leie inn en midtsidepikk i Vimen? For tiden. For tiden. Ja, ja. Er det det? Nei, det er ikke det. Det hadde vært gøy da. Ja, det hadde vært kjempegøy, ja. Men jeg tar jo ikke telefoner, jeg vet du. Så nettopp, så du har, ikke, du har gjort research, men ikke over telefon. Ja, riktig. Spennende. Kan du si, kan du hinte, kan du si et stikkord fra Hva koster det? Jeg kan si at det er... Det er veldig aktuelt i disse dager. I disse dager. Åh, disse situns? Nei. For det er ikke så aktuelt. Nei, men jeg vil ikke røpe noe mer. Men det er spesielt fordi at på fredag er det jo en spesiell fredag. Nå er det fredag, altså ja, Black Friday. Say no more, say no more. Say no more. Jeg tror ikke noe på Black Friday, jeg tror ikke det var... Jeg synes ikke, jeg liker det ikke. Jeg liker ikke det kjøpepresset. Jeg synes, jeg ser på Facebook nå at det er mange som sier, ja, Black Friday med sånn rød strek over, gi hele penger til en veldedig organisasjon, det skal jeg gjøre. Ja, men jeg er litt enig med deg. Jeg synes det er bra å gi penger til veldedig organisasjon, men jeg dropper Black Friday først og fremst fordi det er mange folk i butikkene. Ja, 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 ja. Og er det egentlig greit å si Black Friday i 2019? Jeg vet ikke. Vi får høre med Tore, han er eksperten. Ja. I hvert fall blitt det de siste par ukene. Ok, vi skal også høre litt musikk, og dette her er en gammel klassiker fra da vi jobbet i P3, Bjørte, husker du den? Vi får høre hva det er for noe. Det er den der Caesar's Palace. Åh, oh, ja, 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 ja. Den er ok, den også. Ja. Jerk It Out, hvis det er lov å si. I dette programmet er det lov å si. Det får være greit. Ja. Ja. Her kommer Jerk It Out, Caesar's Palace. Caesar's Palace, Jerk It Out i RR på P3. Nå vi skal snakke litt om hva som... Jeg er så lett i kroppen i dag. Altså, ikke, godt å høre. Ja, men altså, du vet, ikke kroppen, men lett til sinns. Til sinns, ja. Ja, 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 ja. Kroppen har ikke vært lett på 32 år. Nei, jeg synes du ser bra ut, Gjesteina. Og lukter godt. Jeg har musklene til å bære det. Ja, det jeg har ikke problem med å gå. Det har jeg ikke. Nei. Men jeg er lett til sinns fordi en byrde ble løftet fra mine skuldre i går, da jeg bestemte meg for, altså etter sendingen i går, at vi... Vet du hva? Nå skal jeg ta et skippertak, og jeg skal sende ut disse t-skjortene som jeg skylder, det er vel 5-6 lyttere, som har ventet på t-skjortene, og nå har jeg sendt de ut, og det er så deilig, jeg hadde hengende over meg så lenge, så jeg er så fornøyd med det, jeg vil bare si det. Det virker som du begynner i dag. Jeg begynner. Utover det så har jeg har hektiske dager for tiden. Jeg har veldig hektiske dager. For jeg skal jo flytte nå. Og da er det mye ting som må gjøres. Jeg var på en runde i går. Jeg var på Biltema, kjøpte kost / skaft. Jeg kan ikke kjøpe det sammen. Nei, å nei. Nei, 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 nei. Kost, skaft, det er to forskjellige ting. Det er selvfølgelig for å tjene ekstra penger. Ja. Og rakk ikke å spise ordentlig middag. Så når jeg kom hjem i går, så lå det en halv overstekt pizza grandiosa der som kona hadde stekt og gitt at den ene halvdelen tunga, jeg tok da resten, men det var kald, overstekt og med ketchup på. Og med ketchup på? Ja, det er livet mitt var det. Da var det nede og lukta på en treer, altså. Nei, for man tar jo ikke ketchup på før man har tatt stykket sitt over på tallerken sin. Da kan man ta ketchup på, synes jeg da. Man tar ikke på hele... Nei, ikke før man steker noe sånt, da. Åja, før man steker? Nei, jeg tok ketchup på etterpå, for jeg tenkte, overstekt
perfekt kald grandiosa, det er jo det er nesten ikke matt. Så, men så tenkte jeg, fader eller, ketchup har jo et ufortjent dårlig rykte. Kanskje det er litt godt. Så jeg dynka den ketchup, det ble ok. Okay. Ja, det ble ok. Så, og masse driv, måtte kjøpe dørmatter. Ja, nei, fikk dere har jo overtatt bilen vår, dere. Ikke sant, så dere kjører rundt på den. Vi har ikke bil lenger, vi. Eller konen til Steiner har det som konebil. Ja, for hun hadde jo en konebil som knela. Så var kona di så elskverdig å låne da kona mi bilen deres. Du bruker jo ikke bil. Jeg bruker jo ikke bil. Og ikke kona di er jo helt handicappet. Så hun skal heller ikke bruke bil. Så nå, jeg tror egentlig bare meningen skulle låne et par dager. Nå har jeg hatt den i to uker. Vi tenker ikke på det. Nei, vi tenker ikke på det når vi kjører gjennom bomringen her i Oslo og tømmer den for bensin og sånt. Det kommer til å bli en liten liten overraskelse kanskje når vi leverer den tilbake. Hvis vi leverer den tilbake. Ja, så det var min gårsdag. Har det litt vondt, rett og slett? Jeg hadde det også litt vondt i går, fordi at jeg gjorde også en del sånn mange små ærender. Jeg måtte levere tilbake noen pakker til Zalando som ikke passet min kone. Pakken passet ikke kona? Nei, altså det som var i pakken passet ikke kona. Var det for stort eller for lite? Det vet jeg ikke, jeg bryr meg ikke. Jeg bare får de kassene presentert, og de står i gangen jeg kommer hjem. Disse kan leveres tilbake, eller så får jeg hentelapp. Disse kan hentes på postkontoret, det være seg Nervesen, det være seg 7-Eleven. Men det skal jo være ganske greie sånne størrelsesguider og sånn på Zalando. Jeg skjønner ikke hvorfor det ikke klarer å... Nei, men det kan godt være også at det handler om, for du kan krysse av, tror jeg, på et skjema om at dette var ikke sånn som jeg så for meg, eller jeg likte ikke fargen, den passte ikke meg, og masse sånne ting. Så derfor måtte jeg da innom først 7-Eleven med to pakker. 7-Eleven er de som tar imot det? Ja, overalt tar de imot nå, føler jeg. 7-Eleven, Narvesen, Rema. Say what? Ja, og jeg har til og med også vært på og hentet pakker til min kone. Hun har jo tid til å være litt sånn på nett nå, hun bestiller og handler. Mye på nett nå. Ja, det skal jeg love deg. Så var jo jeg oppe fordi at på Sandaker-senteret fordi at jeg skulle kjøpe litt kylling og lage litt thai-suppe, for jeg har blitt ekspert på den, jeg vet du. Du har blitt ekspert på å kjøpe de Rema 1000-posene med thai-suppe og putte ingredienser oppi. Ja. Så du lager ikke noe fra bånda eller bunn? Nei, men det gjør jeg ikke på ingen måte. Nei. Men så skulle jo jeg ha en halv varm kylling som jeg skulle stoppe. Ja, en grill i tegn. Men de hadde akkurat satt i ovnen, så da ga det jo ikke jeg å vente i timevis på det. Så derfor gikk jeg innom Strøm Larsen. Og Pole! Kjøpte miniatyrflaske med champagne som du kunne hyle ned på. Jeg hadde tenkt, jeg skulle ikke nevne det, men du sa det. Det er helt riktig. Kan du ikke, går det an å Vinmonopolet levere på døra, du vet det? Ja, gjør de det, ja. Du kan bestille i hvert fall på nett og sånn. Ja, nettopp. For det bringer ikke skam med seg det å få ting levert. Ikke noe mer enn å være på Vinmonopolet på Sandaker-senteret hver dag. Det var satt litt på spissen, ja. Men det førte til at jeg måtte innom å kjøpe noen pølser som jeg hadde ketchup på, jeg også, i går. Men ikke i thaisuppen? Nei, ikke i thaisuppen, nei. Så da dropper vi thaisuppen, den er skjøvet over til i dag. Nettopp. Ja. Helt over til onsdagen. Det er helt riktig. Men er det ikke kokos i dag? Det er det faen av, vet du. Det kan godt være det. Det har ikke jeg merket. Nei, men når du først nå vet det, neste gang du bare, faen, det er en bismak av kokos. Og så brekker jeg meg. Ja. Men det jeg skulle si var jo at det at jeg har jo i alle år vært veldig fan av det programmet som heter Der ingen skulle tro et nyken kunne by. Ja. Og der har de jo nå... Det er samme, samme som når det er tris mye kineser i bygdøyre pliss. Rett og slett. Der ingen skulle tro et nyken skulle by. Nyken kunne by. Og de har jo denne sesongen her lagt går ut... Går det fortsatt? Gamle gubbe. Nei, han unge som overtok for en sesong eller to eller tre siden. Og det er veldig bra. Og greien er at denne sesongen her, så har NRK TV, som det heter, de har lagt ut alle episodene på en gang. Så i går, hold dere fast, dette er litt internt i NRK, men i går så jeg episode 2 som handler om vår tidligere kollega Marit Karlsen, som jobbet i NRK P3, som har flyttet inn på hytte på Blefjell. Og det var en episode å få med seg. Fy søren så tøff hun er. Jeg er jo venn med Marit Karlsen på Facebook. Det er ikke så utrolig. Hun er jo venn med mange, altså. Ja. Du er kanskje venn med Marit Karlsen? Nei, jeg er ikke venn med Marit. Er du ikke venn med Marit Karlsen? Hvorfor er du ikke venn med Marit Karlsen? Dere kjenner vi, da har vi møtt hverandre ganger her på NRK. Nei, jeg har sikkert det. Kanskje du ikke liker deg, eller noe sånt? Kanskje vi er venn med alle. Nei. Er dere to venner?
På Facebook? Ja, selvfølgelig. Er du, men din Alfonso Musso, er du venn med Helga Torgård? Ikke så vidt jeg vet. Nei. Jeg har ikke så mange venner der. Jeg blir bedre kjent med Bjørte, så prøv å legge til Alfonso Musso. Han er på Facebook. Du er inne der og snoker litt innimellom. Ja, det er lenge siden nå. Det er det. Jeg har fått, til og med fått sånn advarsel fra lever du enda omtrent fra Zuckerberg. Ja. Er du sikker på at du lever? Ja. Er det sånn, får du advarsel? Nei, du får jo et eller annet sånn at nå har du ikke vært inne der på kjempelenge og administrert og noe sånt da. Nettopp sånn, folk som er døde, de får på en måte sånne push-varsler fra Facebook. Lever du? Er du der? Hallo? Ja, det var ikke så konkret som at det lever du, men at hva skjer da, mann? Ja, men Marit Karlsen, hun har jo flyttet på hytte uten strøm og bare bor ute i villmarken. Men nå har hun fått... Hun ble møkka lei av bransjen, bare flyttet til skogs. Ja. Ikke for å være moron, men hun legger inn strøm i denne episoden. Nettopp sånn det episoden. Hun er jo... Men du ser liksom, når du ser for deg den ruta hun går med slede på vinteren, og eller pulk heter det, tror jeg, faktisk. Pulk, ja, eller slede. Hvis det er slede, så er det slede. Hvis det er pulk, så er det pulk. Det var pulk. Og så går hun med en sånn trillevogn på våren og sommeren og tidlig høst. Trilleslede, ja. Og da, fy søren, hun sliter med å komme opp og ned til hytta, og alt det vi vet da fra tidligere intervjuer med henne, ser du det at hun har jo båret alt selv egenhendig opp dit til den hytta. Det er en seig gammel kjæring, virkelig. Ikke så gammel, eller, men seig kjæring da. Ja. Og det er en hedersbetegnelse der hun kommer fra. Så gøy, det skal jeg se, det gleder jeg meg til å se. Man drømmer seg jo bort, hver gang jeg ser hun oppdaterer ting på Facebook, så blir jeg sånn, faen, det ruller han, jeg vil også flytte til skogen og bo helt alene. Ja, for det ser ut som hun har det ganske digg der, altså, rett og slett. Hun har jo internett også, vet du. Ja, det har hun nok, ja. Ja, ok, Helgar, sprengt torsk, hva har du opplevd siden sist? Siden sist har det sikkert vært mye, men siste døgnet? Jeg var en tur på Hamar i går. Hæ? Ja, jeg traff han, hvis vi snakker om gamle kollegaer, Bjørnar Elvestad. Bjørnar. Han var tekniker. Han var tekniker i P3-morgen. Han jobber jo her i P13 også. Hadde ikke han program med å... Bjørnar Pedersen, var det det du sa? Nei, det var ikke det du sa, altså, Bjørnar Elvestad. Ja, Elvestad, han kjenner ikke jeg, Bjørnar Pedersen kjenner jeg. Ja, Bjørnar Pedersen, ja, ok, var det på fylla da, eller? Ikke si svarte. Gule. Vi var bare oppe og lodde stemningen av hvordan jeg har gått med de nye touchmixerene som vi nå prøver å innføre til dere selvkjørere. Så det var i embeds medfører? Ja, det var i embeds medfører. Hva er touchmixer? Hva er det for noe? Det er en mixer, altså en visualisert radiomixer. Nettopp, i stedet for de fysiske spakene, så har du et skjerm. Virtuelle. Nettopp, akkurat som en iPhone da, på en måte. Ja. Wow, hvordan går det med det? Er det fremtiden? Ja. Men mange er forbannet. Ja, også nymoderne teknologi. Men er det da en skjerm som er bare felt ned i bordet? Nei, han står jo på bordet. Så bruker du han sånn. Ja. Og trykker på. Men var du full i forbindelse med at du var der oppe? Nei, jeg får hjem etterpå. Jeg får tidlig oppover dit, og så får jeg hjem og slappe av litt. Så er det et par episoder Klovn. Og da ble du full? Og så dro jeg på øving med skrangle, altså med bandet med et masse lys. Og harva løs i går kveld. Er det noen ska-greier, eller? Nei, det er det vel ikke. Hva slags musikk er det? Jeg vet ikke, elektronisk kraut-rock. Oi, sant. Ja, vi krauta det til. Okay. Ja, nettopp, og det er, kraut betyr det tysk? Ja, vi tyska det til. Men du er jo fra Nordland. Ja. Men jeg kan jo litt tysk. Okay, så du roper tysk? Etter de brantjoner hele den landsdelen der. Nei, men spiller du bare for deg selv, eller har du konserter og sånn? Nei, vi har konserter hver 9. måned. 9. måned, ok. Ja, for det blir som et svangerskap. Ja, kult konsept. Hva er det helt for noe å hete sånn? Masse lys. Masse lys, ja. Ikke varme. Masse lys, null varme. Ja. Ok, fint da. Vi har oppdatert oss litt på hva vi har gjort siden i går. Vi skal høre Lana og Del Rey her, og Fuck It, I Love You. Sånn, der var det en gang. Sorry. Det går bra. Sean på NRK P13. Støy kan stresse fisk, og kontinuerlig støy kan føre til at torsken ikke finner den rette partneren. Driver også de å surre rundt for å finne den perfekte matchen for noen dumme fisker? Sean
Og pokker heller, det jo ikke så, det jo ikke, de ligger jo ikke sammen heller. Hvor sær går han å bli? Vet du hva? Min respekt for torsken som menneske har rast. Sean. Sean. Hver hverdag fra 15 til 17. NRK P13. Big Boy og André 3000, bedre kjent som Outcast, ga deg her Miss Jackson. Og jeg måtte google dem begge for å se hvordan det går med dem. Prøvde å finne liksom noen nyheter om det og sånn. Det var ikke så mye å finne. Men jeg fant ut at de er begge 44 år. Oh, ja. Og jeg er også 44, så jeg er like gammel som Outcast. Like gammel? Ja, det er, jeg synes det var litt, bare litt sånn... Jeg vet ikke hva, jeg føles de gamle på en måte. Eller man tenker at de er litt sånn yngre. Men de er gamle. Jeg tenker jo når du sier du er 44, ja. Så for meg ser du da en, nesten en ungdom, ja. I mine øyne. Ja, ja, for deg, ja, men du, ja. Er jo, altså, du er jo mye eldre enn meg. Du er, ja. Er 7-8 år eldre enn meg. Tenk, jeg er 52. Men tenk for 10 år siden. Ja. Tenk for 10 år siden i radioresepsjonen. Da satt jo dere og kalte Bjørte for gamling, selv om han var 44. Ja, det er vel 42 da. Kjør og payback. Gamle stein. Det var det at Bjørte alltid vil være eldre enn meg. Ja, det vil jeg alltid ha. Du sitter der med smarttelefonen din, Bjørte, fordi du sikkert har noen informasjon der som skal ut. Ja, det er masse, jeg har masse informasjon i telefonen min. Uhorvelig mengde med informasjon. Masse notater, masse internett. Ja, for det skal handle litt om, jeg skal jo lede hva koster det i dag, og jeg tenkte det skulle handle litt om Black Friday. Jeg hater det, Steiner hater det, jeg tror Helga også hater det. Men, jeg tenkte handelsnæringen, for jeg tenkte litt på det at handelsnæringen og sånn, de elsker jo Black Friday, fordi da kan de selge mer, og, ikke sant? Ja. Så det er litt sånn, må jo tenke på de også. De skal jo også leve, de skal også ha et levebrød. Selv om vi liksom, vi kan sitte på utsiden og si, ja, men det er alt for høyt forbruk. De har jo også et liv, de har jo familier, de har jo munner å mette. Og det som står på Wikipedia, ante ikke jeg noe om, med dette med Black Friday, for jeg har gjort litt research. Og der fant jeg ut at noe av betydningen med Black Friday sies å være at dette var en mulighet for de som hadde butikker som ikke gikk så bra, så kom denne store handelens dag, og da kunne butikkene gå fra å ha røde tall over til å gå i pluss og få svarte tall. Svarte tall, ja. Ikke grønne tall. Nei, for i regnskapene så står jo ofte det, at når du røde tall, sier de, og det som er minus, og når det blir pluss, så er det svarte tall. Ja. Derfor... Du kan velge at det kan jo være altså, andre farger også. Ikke i gamle dager. Da hadde de bare svart printer. Du mener at det ikke... Ja, okay. Man hadde ikke printer faktisk i det hele tatt. Ja. Men det som også sies er jo at, dette er en dag, handelens dag, som skriver seg tilbake langt tilbake i 1800-tallet. Vikingtiden, liksom? Ja, ikke fullt så langt, men nesten så langt. Ja. Og at denne dagen her, Black Friday, kom alltid dagen etter Thanksgiving, og denne dagen markerte da starten på julehandelen. Tror du noensinne har blitt skrevet en kronikk om at, at Black Friday ikke burde hete Black Friday, for eksempel? Altså at det er noen som har synes det er støttende? Støtt, ja. Jeg tipper, for å være helt ærlig, jeg tipper nei, jeg. Men, ja, men verden er stor. Verden er stor. Ja, det er sant, Ok, så i forspillet, hva er det vi skal frem til da? Da skal vi frem til, gutter, første spørsmål, det er to spørsmål. Okay. Hvilket år ble Black Friday innført i Norge? 1030, nei, ikke vikingtiden, nei. Innført i Norge? Ja, i Norge. For det er, jeg har ikke merket det så lenge, eller nei. Det har bare vært der noen år, føler jeg. Sug på akkurat den karamellen der, Steiner. Hei, pass på språket. Ja. Ikke fortell meg hvilken karamell jeg skal suge på. Ok. Greit. Og så vil jeg ha på spørsmål 2, der vil jeg ha, hvilken norsk nettbutikk var først ute med Black Friday? Nettbutikk? Altså, ja, nettsted eller nettbutikk, ja. Jeg vil si at det eksisterer i dag. Det vil jeg tro, det var faktisk så lenge siden jeg hørte om det, men jeg skal ikke si for sikkert om den eksisterer enda. Jeg vil overraske hvis den ikke eksisterer, i hvert fall. Veldig kjent for dere begge to. Altså veldig kjent? Nei, ikke spesielt kjent, men at vi... Tror du jeg handlet der? Det skulle ikke forundre meg. Tror du Helga har handlet der? Ja, det kan godt være. Jeg er nesten sikker på at du, Steiner, har handlet der. Ok,
Greit. Ikke legg noe for mye I det da. Nei, greit. Jeg har to svar, jeg. Ja, har du to svar? Du rabler, Helga. Du rabler for Helga. Ja, men jeg ombestemte meg. Ja, men det greit. Jeg tenkte jeg gikk for noe drist. Det kjempebra at du ombestemte meg, for vi skal jo prøve å fylle mest mulig sendtid der. Ja, det veldig bra. Har du ombestemt deg en gang til? Ja, jeg har ombestemt deg en gang til. Ok, greit. Da spør jeg altså, hvilket år ble Black Friday innført I Norge? Steinar, hva sier du? 1999 Og Helga sier jeg gikk for 2008 Du gikk for 2008? Det ble riktig, skjønner du Jeg tenkte, ja Riktig svar 2010 Oh, Helga! Og de som var først ute med det Var Norwegian Outlet I Vestby Så det svar på nummer to? Nei Nei, ok ja. Norwegian Outlet, der du kona di og jeg vært mye Ikke sammen, altså Er det sant? Ok ja, kona di har vært masse der Har hun det? Jeg elsker outletene ja. Jeg elsker outletene selv Jeg kan få billige ting og Le Creuset og sånt til en billig penge og hver gang vi kjører forbi det så sier vi må kjøre innom her Jeg elsker outletene, ja. Jeg liker ikke å bli sett der, hvis du skjønner Nei Jeg blir ofte sett Akkurat som jeg hadde på pole på sånn akkurat Ok Ok Da det Et poeng, men dette bare tullepoeng, Helga Så ikke ta seg okay. en forskudd for det Først I selve, hva koster det? For det tullepoeng der også, egentlig Ja, egentlig, egentlig. Helga, hvilken nettbutikk skrev du? Jeg skrev, jeg ombestemte meg jo ja. Så jeg landet på kondomeriet Kondomeriet Men jeg må få høre hva du rablet ut også Komplett Du skrev komplett? Ja Er det sant? Ja. Hva skrev du? Jeg skrev nemlig komplett Gjorde du det? Ja Det riktig Nei yeah! oh, nei At jeg skulle gå for sexen igjen Ja, ikke sant, ikke sant Det ble en nei Konglomerier eller hva han kalte det Ja, nei, men så deilig da Du handlet der, Stenner Jeg kan fortelle da jeg handlet der en gang Jeg kjøpte den første flatskjermtevnen min Kjøpte jeg på komplett Og måtte hente den, da hadde jeg ikke sertifikat eller bil eller noen ting Måtte hente den på posten Posten Og den veide jo da 70 kilo I tillegg da til emballasje Så det var jo et mareritt ut av en annen verden Å få den hjem Og bodde da I 5. etasje og dra den opp Men jeg var jo så motivert og jeg gledet meg Jeg fikk den flatskjermen, det var ikke flat engang heller Det var sikkert 15 centimeter djup Men det var ikke flat sånn som nå Nei, jeg får vondt I, Altså jeg får brokk bare å tenke på det Men den har jeg kastet nå selvfølgelig for lenge Selvfølgelig Nei, men så kult forspill, jeg gleder meg til hovedfesten Ja, det kanskje hovedfesten jeg blir nedtur faktisk Ja, ok Det skjer jo innimellom det at forspillet det gøyeste Vi får se etter at vi har hørt Green Day Og Father of All, motherfuckers Hei! Father of all motherfuckers Men det her står det bare prikk, prikk, prikk Fordi noen prøver å sensurere oss Jeg vet ikke om det hvem som prøver å sensurere oss Det ikke NRK For de veldig åpne for både den og andre Men her står det bare father of all prikk, prikk, prikk Men det motherfuckers For jeg nemlig googlet det Jeg googlet det Og det var Green Day som ga det Father of all motherfuckers Nei, ja. For et språk, altså. Ja, for et språk. Vi skal til... Hva koster det? Brakke, kirke, klokke, dansesko og fil. Brukt sykebil. Hijab, hest, runke, klut, vaske, fat og stil. På tur til Kiel. Hva koster det, hva koster det, hva koster det, min venn? Ikke vær I tvil! Ja, mann! hva koster det? Hjertelig velkommen. Mitt navn Bjørte Kjøstheim. Med meg I studio her I Steinar Sagen. Velkommen. Ja. Helga Torg. Ja, takk med deg. ja, det stemmer. Helga Torg, vær. Takk. Velkommen. Vi skal snakke om en støvsuger som heter Miele Complete C3 Total Care Ecoline F... Nej, den heter också 41GJP332NE Bara sånn at vi... Alltså, fordi det lurt litt på ja. Hvorfor har det så lange navn? Det fordi det lager så mange varianter At man ikke skal kunne sammenligne priser og sånn? Jeg tror det har noe sånn... Og at det en konspirasjon bak det Ja, faktisk For hvor kan du egentlig bare hette Miele versjon 15B Altså, det holder trenger ikke sånn 8 produktbokstaver etter det Men jeg tror det er fakta Det første som du sa der At det lager så mange som ser nok så like ut, men så kan det være kraftigere motor I de, kan det være lengre ledning, bedre sugeevne, og så videre.
eller blåsevne. Ja, for du blåser på andre siden. Ja, ja, det er sant, sant det. Ja, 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 jeg er jo veldig skeptisk til mjele. Jeg fikk, eller altså, jeg har jo vaskemaskinen og tørketrommel derfor. Ja, vi har, det er dårlige greier. Men vi har støvsuger, og den går altså til å være støvsuger ganske stille. Altså ikke så stille som en sånn en robotstøvsuger som en dag skal over til verden, men en vanlig støvsuger. Jeg hadde sånn stillegående støvsuger, jeg kjøpte det, Electrolux, eller hva pokkerne var, og så funket den så dårlig, den sugde så dårlig, så jeg åpnet den opp da, som jeg liker å gjøre med ting når det ikke fungerer som jeg vil. Så, og da var det blå bare sånn svær sånn skumgummipølse rundt hele, bare røsket vekk den, og nå bråker den masse. Suger like dårlig. Ja. Shit. Jeg er veldig misfornøyd med mange av produktene mine. Ja, det er sant. Ja. Men er det fordi du legger for lite i det? For jeg måtte ta en omgang med min kone når vi skulle kjøpe støvsuger nå nylig, og sa at nå må vi slutte å kjøpe sånne billige støvsugere. Ja. Vi må kjøpe noe som koster noe mer, som suger bedre. Men er det, så, hva er det du har? Har du mjele? Eller? Vi har mjele nå, ja. Men jeg vet ikke om det er akkurat denne typen her, men den ligner litt. Men det er derfor jeg er så spesifikk med typen, for jeg er ute etter to priser. Jeg er ute etter hva koster denne til vanlig, på type elkjøp for eksempel, eller, og i tillegg, ikke eller, men og, hva er Black Friday-prisen? Ikke sant? Nettopp. To priser! To priser, en støvsuger. Du kan godt kalle det rabatt, jeg kaller det Black Friday-pris, og vanlig pris er det det jeg utsetter. Ok, men hvorfor akkurat denne støvsugeren? Hvorfor ikke, sier jeg da? Godt parert. Veldig godt parert. Men dette er altså en ny støvsuger. Den er ikke brukt, det er en helt ny støvsuger. Og det er ikke blant de aller billigste, men heller ikke blant de dyreste. Okay. Men er den ramme av det der EØS-direktivet, den har lavere sugekraft nå? Shit, det aner jeg ikke. Men du kan få se bildet av den, Helga. Den ser, for dere ser det, det og lytter det sånn ut. For jeg ser det, eller bare Helga? Den er blå-aktig. Oi, sant, ja, den er dyp-grønn, den er samme farge nesten som Steinar sin college-grenser. Som jeg har brukt nå på femte dagen på rad. Ja, men du lukter fremdeles godt. Ja, vi har faktisk det. Ta på ekstra mye parfum. Okay. Hva er prisen på denne, og hva er Black Friday-prisen? Greit, jeg tror mildt er ganske dyrt, selv om det er dritt. Greit. Det er en pris der, og så har jeg en pris der. Jeg tror det er god rabatt. Jeg tror det er god rabatt her. Følg det med poser. Det pleier jeg jo å gjøre, i hvert fall et par tre i starten. De første er gratis, Helgar. Ja. Når du blir hektet på dem, så må du kjøpe dem selv. Ja, det har jeg skjønt. Helgar, hva er din full pris på denne støvsugeren? Jeg tippte 1890. 1890 tippte du. Hva tippte Steinar? Jeg tippte... Hva var det Helga sa? 1800. Jeg tippte... Jeg har skrevet 6000, men det er litt mye. Det er litt mye, faktisk. Du kan få lov. Nei, jeg har skrevet det, så jeg må nesten si det. Ja, ok. Jeg tippte det. 6000? 6000, ja. Du har tapt. Nei, det er alt for dyrt. Ok, skal vi da for... Fuck! Og så hva er da Black Friday-prisen, Steinar? Jeg tror at den koster det samme, 6000. Jeg tror det er lurer, skjønner jeg, hele jævla Black Friday-greiene. Helga, hva sier du? Jeg går for en kraftig rabatt, altså jeg mener Black Friday, da skal det være ordentlig rabatt, 60-70%. Så jeg kjører 590. 590, ja. Altså, du herjer tydeligvis, hva koster det, Helga? Herjer? Men tenk meg litt om 2-3... Ja, nettopp, vi har nok en vinner her. Han heter Steinar Sagen. Alright! Fordi at full pris er 4500. For det der! Det er mjelle, vet du. Det ser jo ikke noe bedre ut enn vodka. Men jeg må tenke meg litt om to... Ikke si vodka. Ikke si vodka. Ja, men det er jo et merke. Og så er jo Black Friday-prisen, det er jo også... Det blir jo også på Steinar da. Gjør det ikke det? Når du... Black Friday-prisen, den er 2495. Jo, ja da. Juhu! Helga, ass.
Det er, ja, fy fader. Dette her, ja. Får jeg en ny sjanse, eller? Ja, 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 vær så god, hva tror du den koster nå? 4.000 ja, det var en veldig god gjennomført. Hva koster det, Bjørte? Det var veldig hyggelig, ja. Jeg går jo ikke inn i dette med selvtillit. Nei, du gjør ikke det, og du, jeg merker også at du ikke har gjort noe research. Du har ikke ringt rundt i støvsugerselgere. Det er bare, dette er sjekket på nettet. Det har jeg sjekket rett og slett på internett. Løsninger kan også være gode løsninger. Ja, det er godt. Takk for, takk for ditt bidrag, Bjørte. Nå kan du nesten så sitte og juleferie. Ja. Ok, vi skal høre Lenny Kravitz. Lenny Kravitz, Are You Gonna Go My Way? Ikke sant, Elgar? Ja, jeg går din vei. Vi må rette opp i noen ting her senere, fordi ja, jeg er ikke så god på tall. Jeg følte ikke med. Nei, jeg er veldig god, men jeg holdt på med programleder-ting. Jeg er opptatt med det. Dette er 100% min feil. Ja. Og det var jo, som en lytter har gjort oppmerksom på, og det er at Helga var jo selvfølgelig nærmest ja, på Black Friday-prisen. Ja, ja vel. Men det ble på en måte 1-1 da. Mm. Ja, okay. Ikke så kult for deg, Steiner. Nei, det er ikke så kult for meg å tape mot vikaren. Tapte ikke, ja. Nei, det er 1-1, altså, jeg skjønner, men det er ikke vinner da. Jeg er så Solskjær, vet du, super sub, vet du, kom. Jeg kan ingenting om det der greiene der. Altså, Solskjær, går det dårlig med Solskjær, eller går det bra med Solskjær? Det går helt midt på tre, tror jeg. OK, mm. Men så det er ingen som er super fornøyd med at han... Nei, det går ikke. Han trener dette laget, ikke sant? Ja, han trener dette laget. Og det er Manchester United. Ja, det er bra. Faen, jeg er jo ekspert. Ja, du er det. Ok, vi skal til Akmag del 1. Åja, så disse gratis programene må jeg ha. Se fram Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal i musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. La oss begynne Aktualitetsmagasinet med den aller viktigste saken, og det er Kyrre Stav som har tipset oss blant mange andre om nettopp dette. Og Kyrre skriver her, eller Purre da, Purre Kjepp som han heter. Hei, Purre. Vi menn sier nå at i løpet av 2020 vil vi ikke lenger få møte Jenny fra Jessheim eller Carmen fra Karmøy, da de skal fjerne den klassiske midtsidepiken for godt. Dette etter ønske fra leserne selv, som heller vil ha reportasjer om verdens farligste fengsel og jakt i Sibir. Er det litt trist at litt over gjennomsnittet pene piker fra landet over mister et utstillingsvindu, eller kanskje like greit disse PK-tider, skriver Purre Kjepp til oss. Og jeg må jo innrømme, altså det er ganske lenge siden jeg har kikket i et vimenn nå, og det er jo fordi jeg har tenkt da, i kanskje 15 år at det er et litt harrig blad. Ja, også jeg er enig, også jeg heller ikke så veldig interessert i bilreportasjer eller jaktturer fra Sibir. Det er litt grann gøy, da. Jeg synes det er litt artig. Du synes det er litt artig. Ja. Men du, Helga, er du litt sånn typisk som vi menn, altså i målgruppen til vi menn? Nei, ikke null. Jeg kjøpte jo aldri lenger. Nei, men er du jo allikevel i målgruppen? Ja, i målgruppen er jeg vel. Ja, jeg er vel egentlig det. Ja. For jeg har en liten mistanke om, for det første så tror jeg ikke på de brevene der, at det er noen som sier, kutt ut de damene der, jeg vil heller ha flere reportasjer om jakt. Nei, han sier jo det, redaktøren eller han som har ansvar for herrelektyret i dette. Eller flis. Det er Lars-Erik Oterhals, hvis det er lov å si. Han heter Oterhals, det er jo ikke noe å gjøre med det. Han er redaktør og målgruppesjef for Mann i Egmont. Flere og flere av våre kjernelesere ønsker at vi menn bruker mer av sine journalistiske ressurser på andre ting enn vi menn-piken. Men det er journalistiske ressurser, er det vel ikke så mye av i de midtsinnepike-reportasjene? Det tror ikke jeg heller. Hvor de er fra utdannelse, hva de jobber med, det bruker vel det stå. Ja, hva de jobber med. Servitør, hvor gammel er du? 21. Hva ser du hos en mann? Må være tøff og maskulin og beskytte meg. Jo. Det er jo selvfølgelig, journalist må jo stille de spørsmålene. Ja. Men jeg tenker jo også at jeg vet ikke hvor mange som leser det bladet heller, og jeg tror ikke det er så veldig mange når det kommer til stykket. Nei. Så å kalle det liksom utnytte den situasjonen at det nå er liksom politisk ukorrekt å ha de nakne damene i bladet, tenker jeg er noe de bare bruker nå, fordi at det er en av de utgiftene det virkelig er for å lage det bladet, vil jeg tror er å ta de bildene der. Men tror du det er veldig dyrt? Jeg kan ikke tenke meg at de vi menn-damene med disse akkurat tatt av seg tennissokkene, altså sokkemerkeproblematikken kommer fra vi menn. Altså man, velkommen til studio og klær av alle klærne, og så har du sokkemerker en halvtime etterpå, så det kommer jo ofte med i disse bildene. Men, altså, hva tror du de får for det? 3000.
Og jeg tror 10, jeg. Og du tror 3000? Ja, ja, kanskje. 15, kanskje. 15.000 for å stille opp i given? Nei, men la oss si at det er maks, la oss si at det er et, for eksempel på midten her da, rundt 8-10.000. Ja. Ikke sant? Så skal jo sikkert fotografen ha det dobbelte. Ja. Og så... Ja, nei, det er klart det er dyrt. Ja. Men det er jo på en måte, altså det er jo rosinen i pølsa når man blør et vimenn, og så later som man er absolutt interessert i... Jeg vil sagt druene, ikke? Ja, rett og slett. En, ja. En druen i pølsa. Ja. At, for liksom, ja, ok, jeg synes det er gøy med reportasje, vitsesiden er gøy, men så er det liksom ålreit å se en naken kvinnekropp på, når du først blar gjennom det bladet. Men det er jo mye... Det er ikke lov å si. Det er egentlig ikke greit å si. Det er jo mye blaring før du når den kvinnekroppen i... Ja, jeg vet sånn cirka hvor den er, altså. Ja, du bruker det. Men den der erotiske, altså det er lenge siden jeg har lest vi med, men den erotiske novella, den litt sånn på kanten novella, er den fjernet allerede? Litt sånn etter internets inntog i livene våre, så tenker jeg den erotiske novellen i vi med, er altså, den trenger vi ikke lenger. Nei, folk bør bruke mer fantasi, tenker jeg. Ja, jeg enn å bruke den erotiske novellen i vi med. Men det må ikke skje bare for... Jo, den skatter jo fantasi. Ikke sant, du kunne se før der. Ja, du fikk bildene i hodet, ja. Tåkupé der. Var det tåkupé? Det som er gøy, alltid har vært gøy med, ikke alltid vært gøy, men en gang så var en jeg gikk i parallellklasse med på ungdomsskolen, var plutselig med i Cocktail. Ja. Og det spredde seg jo, ikke sant, som ild i tørt gress i alle som kjente henne eller hadde noe med henne å gjøre. Så alle kjøpte jo, altså sikkert 40 stykker som kjøpte Cocktail altså da hun var der. Ja. Og hun var jo selvfølgelig den grå musa, hvis det er lov å si, altså hun var liksom satt i, som ingen ville ha med på gruppearbeid, hvis du skjønner, altså, jeg skjønner, ja. Og så plutselig så får du se alt liksom, ja. Det er jo veldig spennende med en dame, altså en jente som du har gått med på skole med i alle år, og plutselig kan du se, altså musen da. Var det grå? Nei, det var det. Det var ikke noe farge på, eller det var hudfarget. Ja, det var velfrisert. Det var det vi kaller velfrisert, ja. Så det var jo kjempegøy. Og er det sånn at du tror de kan se da på vi menn, lokalkommunen fra Jessheim eller kommunen fra Kopervik, at man kan se rundt i de landsdelene da, at det er ekstra bra salg på Jessheim eller i Kopervik? Ja, det tror jeg. At det var veldig bra salg i Søndre Nordstrand akkurat det, altså da hun, jeg tror hun, skal jeg si hva hun heter, du kan jo si fornavnet, er vel greit? Monika. Monika, ja. Monika fra Nordstrand. Ja, det er Søndre. Nordstrand. Søndre. Ja. Søndre. Men her må jeg bare legge har til... Har du aldri hatt noen du kjenner i Cocktail? Nei, dessverre. Så rart. Dessverre. Har du hatt det? Ja. Selvfølgelig. Du er fra Nord-Norge. Men der må jeg legge til apropos erotiske noveller, fordi for et par uker siden i Hva koster det, så skulle jeg finne ut hva 30 nøkken kondomer kostet på kondomeriet. Ja. Og der fant jeg ut at det der på den nettsiden der, massevis av erotiske noveller. Noveller, ja. Altså på kondomeriet NO? Yes, ja. Som du ikke leser gratis? Helt gratis, ja. What? Ja. Bare for å pirre. Antakeligvis, ja. Det vil jeg tro. Men det er jo som innsenderen her også sier, det er jo et utstillingsvindu for halvfine damer også, og blir litt mer populære. Det er jo trist for de da, at det er sikkert tusenvis av midtsidepiker som ikke aldri nå får sjansen til å, eller altså potensielle midtsidepiker som aldri får sjansen nå, til å vise seg ordentlig. Mitt inntrykk er at det er andre muligheter også der ute, for å få vist seg fra. Litt tilbake til internettgreiene. ja. Okay. Ja, greit. Det er selvfølgelig det er litt trist og vemodig, all den tid vi har, altså det har vært en tradisjon, årelang tradisjon her i Norge, å ha disse nakne damene. Men vi kommer vel over det også. Vi kommer over det også. Ja, så vi kommer også over det. Kom forbi det. Vi går forbi det. Går forbi det. Ja. Humorskia til Jan Friis er vel der. Ja. Den er morsom, ja. Hei, Jan. Ok, Bjørtis. Ny sak, jeg kommer fra Ingrid Tingeling Kjønsnes Berre. Ja, hun er flink til å sende inn. Hun tar for seg at en sak som står i Dagbladet, og ikke bare i Dagbladet, men flere som skriver at AUF foreslår å kutte i lønner til stortingsrepresentanter og statsråder. Er dere enige i at politikerne våre tjener for mye, og hvilke andre yrker har uforholdsmessig høy lønn? Hvor mye tjener de så mye? Men jeg tror de tjener sånn 900, ikke 800-900. Det er jo all right, men de er jo, har jo mye ansvar og sånn. Jeg synes ikke det er for mye. Hvor mye er det de foreslår å kutte da? Det har jeg ikke fått med meg, men det er kanskje noen prosent, men det må jeg bare si her med en gang, som en gammel mann, at det er noe som er irriterende. Ja. Og det vil jeg tro at jeg snakker også nå for de stortingsrepresentantene på min alder som er der inne, at er det noe som
irriterende, så er det når ungdommen kommer og forteller meg at jeg skal tjene mindre. Det er for superprovoserende. Ja, fy søren. Ja, nei, det er jo, ja. Vent til du blir eldre og skaffer deg utgifter. Ja, hvorfor? Men hvor, altså, kan ikke heller bare ha bremse litt lønnsveksten noen år fremover da, i stedet for at de skal gå ned i lønn? Ja, for eksempel, det kan man gjøre, men allikevel så mener jeg også at det der med å være politiker, når jeg er ferdig med å gå over i et P1-program, men jeg sier bare det at P2? Ja, P2 faktisk. I Dagsnytt 18, ish. Men det er at man skal bare være glad for at de politikerne tar den jobben der, og de får så mye pepper og salt, at jeg tenker de fortjener den lønnen de får der. Du er så snill, du er så snill. Men da har vi lov til å henge de ut og si stygge ting. Ja, litt. Det må vi ha lov til. Men jeg var jo på et sånn altså program, hva heter det, Brille heter det på som jeg var med. Et annet prosjekt, et annet prosjekt. Men da var jeg gjest sammen med han Torbjørn Røe Isaksen, næringsministeren, og han det var liksom, han fikk ikke noen penger for å være med der engang. Han måtte bare stille opp, han ville ha det liksom. Han liker jo å ha sånn der jeg er litt sånn artig kar, så han stiller jo opp både på lørdagsrådet, på P3 og liksom der. Han virker veldig trivelig, han. Ja, han, ok. Jo, ja. Eller var det han? Ja, han er jo litt liten, kanskje. Altså, ja, men det er jo, hvem er ikke det? Ja. Nei, hva tenker du, Helgar? Synes du politikerne tjener for mye? Jeg synes det der er et vanskelig, altså det gjør jo en... Tjener du for mye, synes du? Nei, jeg tjener alt for lite. Men går du i lønnsforhandlinger og sånt da? Nei. Nei. Så da får jeg, lønnsforhandlinger kan man jo ha det. Ja, du kan være medlem av organisasjoner også. Ja, men nå må jeg høre med organisasjoner. Ja, men du kan, jeg tror du kan gå alene og til sjefen din og si at det... Faen, eller? Ja, jeg må være med i jævla radioresepsjon. Faen, så helvete. Jeg vil banne litt mindre, jeg. Det er en del av språket. Ja, det er sant. Ja, det er kultur. Jeg kan si, nå må du fett. Ja. Fette betyr noe annet. Fette er ikke... Det er bra. Det er bra, ja. Fett er bra, ja. Ja. Mm. Eller så spør jo innsenderen og innsenderen Ingrid her at er det noen andre yrker som vi tenker tjener uforholdsmessig mye? Hva med sånn hedgefond forvaltere, ja. Ja, det tror jeg. Ja, det tror jeg også. At de tjener for mye. Jeg mener også å huske at det var sånn heismontørstreik, og at de tjente ekstremt mye. Ja, men det var ikke det fordi de liksom er det eneste som kan det, så de kan ta hva de vil. Ja, det er sånn at det er ingen andre som kan montere heiser. Åja, ok. Så derfor... Så kan de si meg, ja, jeg skal tjene 2 millioner i år. Ja, ok, greit. Greit, skal vi ta en... Vi tar en liten låt, eller? Skal vi gjøre det? Ja, vi gjør det. Vi skal høre The Needs Hey, Wake Up! Hey, wake up. Your eyes are... Oh, ja, så disse gratis programene må jeg ha... Fram Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal i musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. Det er en av våre lyttere som heter Andreas Åvitsland. Han har sendt oss en e-post. Ja, hei Andreas. Hei Andreas. Og han har sendt oss en sak fra Stavanger Aftenblad. Og det som er litt dumt er at vi har ikke Stavanger Aftenblad Plus. Altså vi har ikke abonnement på Stavanger Aftenblad her. Mye av det som trenger å bli sagt blir på en måte sagt i overskriften og ingressen. Men den feider liksom ut, og så går den ned til sånn betalingsidé. Ja. 10 uker for 10 kroner, og så kjøp sånn veggedrikke. Men jeg kan lese i hvert fall det som står i saken. Etter 6 år som edru førte drikkepresset til at hun sprakk. Dette bør kolleger unngå på jobbens julebord. Og så kommer ingressen, og da feider den litt ut, så da leser jeg med litt svakere stemme. Ja. Jeg har vært på jobbfester og blitt fortalt i ettertid at jeg har prøvd å kline med sjefen. Det var helt grusomt, sier Nina Kristin Johansen. Ja, og så blir det betalingssak, men det er jo da selvfølgelig snakk om dette drikkepresset og sånn, og Andreas Åvitsland, han skriver her, noen opplever tydeligvis et drikkepress på jobb, spesielt når man er med jobben på julebord. Hvorfor er det så vanskelig å bare si, jeg drikker ikke, fordi ditten og datten? Hvorfor drikkepresset aldri liksom er skjønt. Men jeg tror at drikkepresset var større før enn nå, for nå trodde jeg det var liksom litt inn å være edru, og liksom, det var liksom det ungdommen gjør nå. Ja, for drikkepress, hva er det som skjer? Er det sånn der kom igjen da, Nita, drikk er det sånn? For det skjønner jeg at det kan bli litt maset i lengden. Ja. Men bare fordi alle andre drikker, så trenger man jo ikke drikke. Det er jo ikke sånn lenger at du sier, det er en pils, Nita.
Anita, hvorfor drikker du ikke? Ja, men jeg tror det at når folk går på julebord, jeg mener, den enkleste løsningen er jo bare å bli hjemme. Ja. Men det er kanskje, da føler jo folk at det er kanskje vanskelig å komme med unnskyldninger, eller det beste er jo å bukke inn noe veldig viktig, eller noe gøy på den dagen, som du tenker at, nei, den datoen der er låst, jeg kan ikke komme på julebordet. Mm. Da slipper du det presset. Mm. Men jeg tror det som skjer ofte er at folk også, jeg får snakke for meg selv da, ja, ja. At du går på julebord, og da har du en så vanvittig høy forventning om at dette skal bli så sinnssykt gøy. Ja. Men dette lærer man jo med årene, at den forventningen blir aldri innfridd. Nei. Og det er jo, men jeg skjønner jo det der, det å altså komme alene på et julebord. Alene! Folk kan sitte og forstå, så skal du komme. Det er jo, jeg pleier jo i sånne settinger å ta meg styrtende på en liten pjolter. Absolutt. Før jeg kommer, bare for å være litt i mood. Så det er jo selvfølgelig. Mm. Det er det der forspillkjøret også. Ja. Fordi at det ikke sånn at det er et mellomrom der du skal pynke deg. Ja. Og da er det ofte, altså innan noen kolleger, ordner et sånt forspill. Ja. Og da kommer jo akvitten tidlig fram. Ja, men julebord er jo bare Sodoma og Gomorra. Det er, altså, det er jo helt forferdelig. Det er jo den utroskap og folk som ikke er vant til å drikke seg pærefull og spyr og mister trusa. Ja. Altså, hvis du har løst trusene. Jeg tar Snapchat og vi har jo på en måte, Bjørte, lagt andre planer når underholdningsavdelingen skal ha julebord. Ja, vi kan jo ikke. Vi kan ikke, så ja. Jeg kan heller ikke. Nei, vi kan. Jeg var ikke invitert, men jeg kan ikke. Jeg synes det er masse koselige folk og sånn, men jeg trenger jo ikke å se Ingrid Gjessing Linehave pæredritings. Det trenger ikke. Hei, Ingrid. Hei, Ingrid. Jeg bare tok henne som eksempel, siden vi har snakket så positivt om henne tidligere. Ja, ja, ja. Jeg ble så glad av det, så jeg orker jo ikke. Og Nadia bruker ta... Nadia Hasnaoui? Ja, jeg har hørt det. Ja, vi har vært på julebord, og det er jo... Ja. Men det er blitt mye. Altså, hadde Se og Hør fått tak i den informasjonen som vi har om underholdningsavdelingens julebord. Oi, sant. Og der er det mye lausunger, og faen, og gruppeseks. Men jeg tror det er mye bedre nå enn det var før. Jeg tror det var bedre enn det før, Ja. Jeg håper det. Ja. Ok, nei, ikke gå på julebord, kanskje, er det tips? Men ikke press folk til å drekke. Nei, hvis du ikke vil det. Nei. Du må ikke helst bli. Nei, jeg tror ikke det er, vet du hva, hvis du har litt grann baller, eller altså, i overført betydning da, så klarer du å stå imot et press. Stå opp for deg selv, liksom. Ja, men jeg vil tenke, hvis du har vært litt sånn skikkelig ned i flaska, og liksom klart å holde deg hvit eller tørr i noen måneder og sånn, og så gå på et julebord. Nei, men du må ikke gå på julebord. Ikke gjør det. Har du en sak der, Bjørte? Det har jeg, men da vi skal fortsette å holde oss i rusens vidunderlige rike. Ja. For vi har fått en innsendelse her fra Bollestad Svarer. Ja, Bollestad Svarer som en slags replikk til jingle. Jingle, ja, det er det, ja. Vedkommende heter Thomas. Hei, Thomas. Hei, Thomas. En fersk undersøkelse viser at 14 000 studenter bruker rusmidler for å fremme egne prestasjoner. Ja. Hva inntar dere resepsjonister for å prestere bedre? Vanligvis trenger vi ikke vi så mye. Nei. Vi er jo så ruset på oss selv. På livet. Ja. Men det er jo kaffe, da. Kaffe, cola i dag. Ja, altså Coca-Cola. Ja, Har du drukket cola i dag? Ja, jeg drikker litt Coca-Cola. Hvorfor har du drukket Coca-Cola? Ikke light engang? Nei, ikke light. Jeg drikker aldri light. Men det var bare... Jeg var litt slapp i fisken i dag tidlig. Nettopp. Ja. Mm. Du tenker at Coca-Cola kan være med på å gjøre deg mindre slapp i fisken? Ja. Mm. Jeg drikker jo nesten aldri brus, men når jeg drikker Coca-Cola, så kjedder jeg at det virker med en gang. Og Red Bull og sånn da? Ja, det virker også veldig bra på meg. Ja, for jeg drikker det så sjelden at det... Ja. Jeg får så hardt hjerte, for sånn der galopperende hjerte. Jeg synes ikke etter det er... Etter bare en boks? Ja. Ja, nettopp. Mm. Helgasje du, og så ruser du deg før du går på jobb? Nei, jeg gjør ikke det. Men koffein. På koffein, ja. Koffein. Og tobakk, eller? Ja. Det blir rødt tre, det gjør det. Det er rødt tre det går, ja. Du har ikke tenkt å trappe litt ned med filtersigaretter og sånt, da? Jo. Nyttår. Jeg føler at imaget ditt som nordlending krever at du røyker rødt tre. Ja. Ja. Ja.
Jeg ser jo opp til KM Myrland, så det er derfor. Du ser opp til? KM Myrland, sånn Trubadurix fra Harstad. Oh, ja, okay. Og han hadde, jeg synes han var så kul for, på alle platecoverene som jeg så på som ung. Ja. Fordi at han hadde bestandig den snipen. Ja. Hvert jævla platecover. Og så så tøff og vær bitter ut. Nettopp som, ja, men, du, nettopp som du gjør det for image, stort sett. Ja. Og så får du jo høres ut som du får en raspende fin stemme ut av det også. Hei, det er Falken fra Leknes og ringer. Ja, ikke sant, ikke sant. Ja. Og folk som har sett tv-serien Twin vil tenke, what? Det var han? Det var han, jeg kjente igjen noen gang. Du hørte det, tror jeg. Men jeg har jo ruset meg på Sobril av og til når jeg spiller teater og sånt, ikke sant? Det er jo for å roe meg litt ned. Anbefaler du Sobril? Ja, til rett bruk så anbefaler jeg det på det groveste. Det, ja. Det er jo helt fantastisk. Men er det, men, så, men, er det reseptfritt? Nei, på ingen måte. På ingen måte. Er det rød av trekant? Ja, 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 ja. Så du kan ikke kjøre bil da? Nei, men jeg gjør jo ikke det. Du har jo ikke bil heller. Nei, jeg har ikke bil heller. Men det du får lov å sitte på, det får du lov. I bilen, ja. I bilen, ja. Ja. Men okay. Si, det er en professor som uttaler seg her i denne saken, som Thomas har sendt inn, som sier noe om at, at det er ingen undersøkelser som viser, eller forskning som viser at det hever prestasjonene. Sånn at det, antageligvis så handler dette mest om å ta stoffer som roer deg ned, vil jeg tro, eller å holde deg litt mer våken da, vil jeg tro. Hun er, altså nå referanse til en gammel film, altså Requiem for a Dream, hvor hun er morra til han ene, hun tar noen sånne kinesiske slankepiller som egentlig er amfetamin for å rydde hus og sånn, ser veldig effektivt, huset blir veldig rent. Absolutt! Men du får ikke sove på et par døgn, selvfølgelig. Nei, så det er jo, jeg tenker på at man holder seg våken og sånn, er jo... Ja, du får lest, ja, ja. Ja, men nei, ja, vi ikke får toppkarakter på med altså, at du vet at du har ruset deg nei. For å få den karakteren. Vi skal ta en sak til her, det er fra Remo. Hei, Remo. Hei, Remo. Remo skriver her, det er en sak fra Sløseriombudsmannen. Altså, Sløseriombudsmannen er en Facebook-side også, man, som liksom setter fingeren på ting som staten bruker penger på. Ja, stemmer. De hadde trengt å bruke så mye penger på, for eksempel sånne kunstprosjekter som får masse millioner kroner, men i hvert fall så skriver Remo her, PR-byrået Creuna har brukt 3 år og fått 13 millioner for å lage en ny logo til Oslo kommune. PR-konsulentene mener de har skapt en samlende identitet for kommunen, mens andre mener dette er arbeidsledighetstiltak for grafikere. Synes du den nye krusedullen er verdt 13 millioner, og da klikket jeg meg inne på den. Ja. Og så er det jo, hvis dere husker altså den gamle våpenskjoldet til Oslo, som er Hans Sankt Halvor, ja, ikke sant? Han holder noen piler og den der den svære hva heter den steinen, vet du? Sånn der, ja, sånn kvernstein. Kvernstrøm skal det være. Kvernstein, og så er det noen løver på siden der. Nå har de bare forenklet den, og det er med en krusedull. Det er fortsatt det samme motivet, bare at det er enklere. Og det er 10 millioner har de brukt på det. Men, ja, for dette her kunne til og med du, Helgar, kunne tegne den her for, ikke du, det er veldig dårlig å tegne. Det er ganske dårlig selv, altså. Ja, men ja, Helgar, du hadde klart det. Men er det fordi at det skal se liksom enklere ut på skilt? Det ser jo enklere ut på skilt, det er ikke noe tvil om det. Nei, det gjør jo det, det gjør jo det. Men jeg synes jo den gamle originalen der, det er jo jeg føler alltid at sånne prosjekter som det der vitner om sånn dårlig selvtillit, at man ikke har liksom selvtillit på det gamle som allerede er der. Det, for det gamle er jo helt greit. Ja, og så synes jeg også at når sånne våpen som det der skal være gamle, det skal være liksom en sånn Helga, du må ikke komme inn til å se. Men ellers, så det er den gamle med Halvar og med pilen og løven og den der Møllestein, er det? Møllestein? Er det Møllestein, ja? Altså, det er jo derfor han ble en helgen, ikke sant? Fordi de drepte Sankt Halvar, og så prøvde de å senke han med en sånn Møllestein, og så fløyte han opp igjen. Derfor så driver han holder da den Møllestein, han klarer ikke å holde den i, egentlig. Men i hvert fall, og det er det samme da, du hadde jo aldri skjønt, altså fra den nye logoen så hadde du aldri skjønt at det der er Sankt Halvar hvis du ikke hadde sett den gamle. Nei, ikke sant. Nei, det hadde du ikke. Men ellers så vil jeg bare si at det, sånn generelt så synes jeg jo, om de kaller det for trygt for grafiske designere eller ikke, så tenker jeg sånn, det er jo med å sysselsette folk da, men de får jo utrolig mye penger for det. Ja, men da synes jeg de kan uttale det. Altså, dette prosjektet her har vi brukt 13 millioner på. Det er egentlig for at grafikere skal få ha noe å gjøre. Det er greit. Det er greit. Vær åpen. Men det er jo enklere sånn fargemessig, tenker
printutgifter på ark og sånn. Altså, den gjør seg jo bedre i svart-hvitt, den nye. Ja, det er riktig, for det er flere farger av den gamle, så det blir billigere over tid når du skal printe det og sånn, ja. Hvis du printer i 13,000 år nå fremover, så har det vel lønt seg. Vi har hatt den gamle nå i 100 år, så har vi byttet ut. Ja, nei, Nei, det er koselig at grafikere får litt penger om, men nei, ja. Men du, vi har jo ikke hatt printutgifter i hundrevis av år. Det er jo bare... Okay. Send oss gjerne flere saker til Aktualitetsmagasinet her, krøllalfa.nrk.no. Vi skal høre, den her blir litt klam under armen av å høre den her. Positivt ment, altså. Ja. Black Sabbath og Paranoid. All respekt, P13. Nå skal det handle om meg. Jeg elsker at det handler om meg, så la det handle om meg. Vi vet det. Så det som er greia er at jeg har begynt å like nu metal. Jeg elsker System of a Down. Det er dritfett. Og så har jeg begynt å høre overraskende mye på Slipknot for tiden. Du kjenner deg igjen i det å skrike ut om hvor ille du har det. Abu, du ser mest skeptisk ut her. Er jeg en flerdimensionell svarting? Eller, ja, ikke sant? Hva er jeg? Det er da faen hva du er. Burde jeg gi fra meg innvandrerkortet mitt? Dere har vært borte lenge. Dette er Abibakar Hussein, Anders Nilsen, Galvan Mehidi, Sandeep Singh. Med all respekt. P13. The Regrets, California Friends. Og Bjørte, du har hevdet at du har masse venner i California. Nei, det er dere som har hevdet. Jeg har bare sagt at jeg har en venn. Ja, og hvem er det? Lido. Peder Rosnegård. Ja. Men han er ikke venn, han er en eks-nevø, er det ikke sånn der? Jo. Altså, han er nevø, men han er ikke nevø lenger. Nei. Han var nevø før, da du var sammen med noen andre. Ja, han var sammen med noen andre. Så nå er han venn. Nå, han blir venn, ja. Så fra å være nevø til å bli venn. Ja. Fille-nevø. Nei, hva det heter? Ex-nevø. Eller venn. Ja. Men han er jo litt liten i forhold til det. Det er rart å ha så små venner. Altså, han er ikke gamle gutten. Ja, men han begynner jo å vokse til han også nå. Men han er 25, liksom? Ja, nærmere 30, tror jeg. Hva sier du det? Ja, det blir greit, da. Ja, vi gjør det. Ja, for før var det freaky. Og du var 30, og han var 12. Det var rart. Det var ekkelt. Det var veldig rart. Ja. Men da var han heldigvis nevø og ikke venn. Ja, det er sant. Har du noen venner i Kalifornien, du og Helga? Nei, jeg er ingen annen i Kalifornien. Hvor er du har venner, da? Bortsett fra Norge. Tyskland, ja. Har du venner i Tyskland? Jeg kjenner jo folk i Tyskland. Gjør du det? Ja. Hva er connection? Nei, jeg har bare vært og spillet der. Nettopp, ja. Og så i Polen. Men, jeg har ingen internasjonale venner. Men hvis du fikk liksom høre, jeg tenker sånn, kanskje har du venner i Tyskland, Steiner, som du ikke vet om, som er litt sånn perifere, og så får du plutselig høre i dag at Morten Snaksfjell, han er jo i Tyskland, og jeg har flyttet til Tyskland. Ja, det er sånn det foregår. For det er ikke sånn man må bli kjent når man er i Tyskland. Nei. Venner, jeg har så lyst til å ha. Egentlig så har jeg lyst til å ha sånn, ja, la oss si da, at jeg har en tjekkisk venn da, ikke sant? Ja. Jeg er på ferie, kanskje en langviken i Tjekkia, altså i Praha. Og så blir du kjent med en fyr der, og bare, fy faen, vi bondet så bra. Så kommer han på besøk til Norge, og så kan jeg liksom, da kan jeg ordne madrass til, du kan bo hos oss. At det er sånn, du viser han Oslo, og jeg har så lyst til det. Men det får jeg aldri mulighet til, for jeg får jo ikke flere venner. Jeg er ferdig med å få venner, jeg. Ja, men nei, det er ikke for sent. Det er veldig hyggelig at dere sier, men tror du jeg kommer til, hvis jeg reiser utenlands da, la oss si jeg drar til Peru da, og blir kjent med deg, jeg kommer jo ikke til å få noen venner i Peru. Jeg snakker jo ikke med folk når jeg er ute og reiser. Jeg snakker ikke bare med de som jobber i baren og de som... Ja, men i baren kan jo fint bli kjent med noen. Ja, men kjærparen din, du blir jo venn med han. Han som skal bære alt for deg. Ja, men han er veldig profesjonell sikkert. Det har vært veldig gøy å ha vært venn med Sherpa, jeg Sherpa han som vi hadde da jeg klatret Mount Everest. Han kom på besøk i helga. Han trenger ikke madrass, han kan bare bo på sånn teppe. Her er Vigelandsparken, da, kjenner vi. Nei, vi har jo venner som vi, men det er jo fordi vi reiser tilbake til Kroatia år etter år, at vi har venner som bare vi møter der. Men det er ikke venner.
Jo, det er jo klart det har blitt venner. Altså, han som jobber på pizzastedet er ikke vennen bare fordi du hilser på han. Nei, ikke han da, nei, men andre da. Andre som vi er hjemme hos og spiser middag med, og som vi går ut og spiser kroatiske med. Kroatiske venner? Kroatiske venner, ja. Mener du at du snakker engelsk med da? Jeg snakker engelsk. For du snakker ikke kroatisk, eller hva det heter? Nei. Heter det kroatisk? Ja, det tror jeg heter. Kroatisk? Nei, det heter kroatisk. Nei, så nettopp så du har kroatisk, men sender melding til de og sender... Nei, men kunne gjøre det. Gjør det? Ja. Faen, tenkte du har jo kroatiske venner. Ja, jeg har det. Fy faen, jeg er så misunnelig! Ja. Har det vært snakk om at de skal komme på besøk? Sånn de kan ja, det har vært snakk om det, og greien at nå var hun ene... Du er ikke så glad for det. Jo, jeg har sagt, de må gjerne komme, det er veldig hyggelig. Ja. Men nå hadde hun ene venninne der hun... Hva heter hun da? Hun heter Ivona. Ja. Ivar? Ivona. Ja. Hun hadde vært i Tromsø, ja. Men hun kom ikke inn i Oslo. Nei, selvfølgelig. Vært, ja. Kanskje ikke vil ha noe med dere å gjøre. Det kan godt være. Så har du tenkt på det, at siden de var i Norge, kom ikke innom Oslo, at når dere kommer inn, så at dere på en måte intruder deres privatliv? Det kan godt være, men det virker ikke sånn, for vi er ikke de, du kjenner meg så godt, ja. Steiner, at jeg er ikke den som presser meg inn i et kroatisk hjem hvis de ikke blir invitert. Nei, men jeg kjenner også så godt at hvis noen som du hadde blitt kjent med i Kroatia, som du ikke ville skulle komme på besøk hjem til deg i Oslo, ja. Så, og de hadde sagt vi kommer til Oslo, ja. Så hadde du sagt ja, selvfølgelig, kan bare bo her. Ja, det er helt riktig steg da. Det er helt riktig steg da. Så det med det at kona mi låner bilen deres, ja. Må si hvis det er greit på ordentlig, ikke sant? Hvis det ikke er greit, så må si det greit på ordentlig. Ja, for det er helt greit på ordentlig. Ja, jeg bryr meg ikke okay. noe i det hele tatt. Greit. Det eneste jeg har sagt til min kone, at du kan si til din kone, er at det har vært en sånn en, på displayet på Hondaen, så har det vært en sånn en skiftnøkkel, ja. Som jeg tror betyr at det må på verksted på et eller annet tidspunkt. Ja. Men så tror jeg det er sånn at det kommer en skiftnøkkel, og så en, og så skiftnøkkel to, som en sånn advarsel at nå er det prekært. Nå må den på verksted så fort som mulig. Kjenner jeg, ja, unnskyld. Men så hvis det bare er skiftnøkkel, så tror jeg ikke det haster sånn. Kjenner jeg kona mi rett, og hvordan hun behandler sin egen bil, altså den som nå har knelt, så kommer hun til å ta rennafart, og uansett hvor mange ett eller totall det står bak den skiftnøkkelen. Så jeg kan ikke ta ansvar for det. Nei, og jeg bryr meg ikke heller. Jeg tenker, hvis den går til hundene eller kattene, ja. Så tenker jeg, da skal vi ha en ny bil. Det er litt morsomt hvis, altså ikke at kona mi skal bli skadet eller noe sånt, men at hun totalvraker den Honda CR-vennen deres, og så ser hva som skjer, liksom, sånn sosialt. Vår relasjon, hva som skjer. Jeg får si det sånn, fra min side, ingenting blir ødelagt. Ingenting blir ødelagt. Ok, greit. Jeg lover. Fint, vi skal snart ta siste runde med Aktualitetsmagasinet. Før det er femmere. Og Girls Keep Secrets in the Strangest Ways. Her er Radioresepsjonen med Helga Torskvær. Det er han som er nordlendingen. Ja, jeg er nordlendingen. DJ Torskfjes. Yes, sir, igjen. Hva er det du heter? Sprengt Torsk. Sprengt Torsk! Ja, ok. Åja, så disse gratis programene må jeg ha. Se fram Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal. Min i musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. Siste runde med Aktualitetsmagasinet. Helga Torgvær er tekniker og vikar for Toremann i dag, som har syke barn. Ja. De klarer seg ikke selv, de unge, når de er syke. Sånn er det. Bjørte, du har ikke noen syke barn. Du kan aldri bruke denne unnskyldningen. Nei, det er egentlig veldig dumt at jeg ikke har denne unnskyldningen. Du burde jugget på denne unge for 12 år siden. Så kunne når skal vi få møte unga dine, Bjørte? Nei, de er der. De bor der oppe loftet. Men du er her heldigvis, og jeg er her, Steinar heter jeg, og heldigvis for deg. Ja, heldigvis for meg. Ja. Så vi fortsetter med Aktualitetsmagasinet, og jeg skal ta en sak her fra Thomas Vagina. Hei, Vagina! Hey. Han heter egentlig Emil Solitangen, og er broren. Nei, han er jo, altså, du kan jo si at han er en bror, ja. Ja, han er en bror, ja. Didrik. Han er broren til Didrik Solitangen, men jeg tipper Emil Solitangen er greit lei av å bli opptatt som broren til Didrik Solitangen, så Emil Solitangen er sin egen person. Han er et menneske. Han også, han er ikke noe broren til noen. Nei, akkurat som du er ikke broren til store saken. Jeg er meg selv. Du er meg selv, ja. Men i hvert fall så skriver da Emil her, eller Thomas Vagina, som han liker å kalle seg, kanskje for å liksom ikke bli sammenlignet med broren sin hele tiden. Didrik Vagina.
Ok. God dag fra Troms fylke. God dag, Troms fylke. God dag, Troms. Ifølge Dagbladet ligger Norge på den såkalte plastposetoppen, ifølge Andreas Tannval. Andreas Wahl, er jo plastposen det mest miljøvennlige alternativet å frakte varer i, så fremt den følger ruten butikksøppel på, dette skjønner jeg, dette var vanskelig, altså, men i hvert fall så, har du ikke lest igjennom? Nei, jeg har ikke lest igjennom at han kunne ordlegge seg, men det kunne han ikke. Det verste for miljøet er disse bomullshandlenettene og papirposer. Hva bruker dere gutta fra Kalkutta, skriver Emil her, og jeg bruker en plastpose. Det er det korte svaret. Ja, det er korte svaret, ja. Men det er fordi han, Andreas Wahl, ikke sant, i det programmet Folkeopplysningen, så var det sånn der, ja, faen, vil du bruke et sånt bomullsnett, for det er mer miljøvennlig, du kan bruke det mange ganger. Men så viste det seg at plastposer var mye mer miljøvennlig. Er det sant? Er det sant? Har du ikke sett Folkeopplysningen? Nei, jeg har ikke sett det. Har du sett det, Helga? Men er det en konspirasjonsteori i det også? Nei, vi må ikke blande på dette. Det var forrige sesong, så er det sånn der, så spør de folk sånn i butikken, sånn, ja, tror du det er farlig å bruke plastposer? Mm. Ja, jeg tror jeg er ferdig med plastposer. Det er bare så å bruke en sånn handlenett som jeg har kjøpt på nettet. Altså handlenett på nett? Ja. Ja. Altså, det er bruk, for det kan jeg bruke mange ganger, men du viste at man brukte 50 milliarder liter vann for å lage et sånt bomullshandlenett. Så plastposer var mye bedre. Men det er jo allikevel litt sikkert ikke knallkult at disse plastposene forsvinner ut i naturen, uansett. Nei, men jeg har aldri kastet noen plastposer ut i naturen. Men de havner jo der, da, en eller annen grunn. Ja. Ikke mine. Nei, men det er de som kjøper en sixpack på Kiwi, og så kjører de ut på landet, og så kaster de posene og boksene rett ut av vinduet. Hva slags bokser? Ølbokser. Ølbokser, ja. Okay. Men i hvert fall årlig så bruker en gjennomsnittsnordmann 180 plastposer, og dette er helt i toppen i Europa, og klart mest blant de skandinaviske landene. I Sverige ble det i fjor brukt 102 plastposer per innbygger, mens danskene brukte 80, og Tyskland bare 24 poser. Jeg vil tro at jeg personlig bruker enda flere. Jeg bruker ganske mye. Tiden, jeg overvurderer ofte når jeg er i butikken, så sier butikken med deg bare, hvor mange poser trenger du? Det var helt tilfeldig at vedkommende var nordlending, Helga. Jeg pleier å handle på Rema 1000 her, hun som sa at jeg var så flink til å pakke, husker du det? Husker du jeg snakket om det? Du er så god til å pakke. Altså, men i hvert fall så vi er alltid om for mange poser. Jeg tar fire poser, så altså trenger jeg bare tre. Men da putter jeg jo den siste posen opp, ikke sant? Ja. Og havner da i den poseskuffen hjemme hos oss. Og på et tidspunkt så blir jo den stappfull. Ja. Så jeg må jo plutselig ta fram en blå pose, som er da resirkuleringen for plast, og kaste poser. Men det skal jo gå inn i systemet, altså det burde være greit det. Ja, absolutt. Derfor, jeg har litt problem, vi bruker jo noe sånn kolonial.no, men de posene deres, de er bittelitt for tynne. De er litt slaskete. Sånn at hvis det går på Kiwi da, som de har de beste posene, synes jeg. Kiwi er veldig bra. Ja, Kiwi er veldig bra poser. Så der, hvis jeg skal kjøpe noe smågodt for min kone eller noe sånt, så har det, jeg har vært såpass frimodig at jeg har sagt, kan jeg få 10 poser? Og da får jeg det. Jeg får 10 poser. Ja, kjøper 10 poser. Det er ikke bare poser til å bære tingene, men du kjøper faktisk poser. Ja, kjøper bevisst. Poser. Ja, bevisst, fordi at de er best å bruke i søppelbøtta. Ja. Ja. Men du er jo en sånn som ikke liker å, altså når du skal bære ting med deg til NRK, hvis du skal for eksempel ha med deg en DVD eller noe sånt, som jeg skal låne for eksempel, da har du jo ofte en sånn, apotekpose, sånn liten pose. Ja, det kan stemme, ja. De synes jeg er veldig greie, men jeg skjønner at det ser dumt. Kjøpes og bil og sånt. Ja. Men jeg har min tabletter for anti-hjerneslag-tabletter også, vet du. Nettopp. Så jeg hater jo de små, for du skal liksom, jeg skal ta en ny søppelpose i søppel, så kommer det en sånn apotekpose, jeg er alt for liten. Ja, den funker jo ikke når jeg oppi den bøtta. Nei, den funker ikke helt alt. Nei, ikke helt alt, men jeg bruker også de små apotekposene, fordi at da virker det som jeg er større selv, sånn at hvis jeg går med en vanlig kiwi-pose, så virker den så svær på meg. Riktig. Fordi jeg er så liten. Ja, for jeg burde jo egentlig da bruke, altså finne apotekposer som er kjempestore, sånn at jeg ser mindre ut. Ja. Jeg burde male om kiwi-poser til å stå apotek 1 på. Ja. Så da, se på han lille fyren som kommer der med den apotekposen. Er det lite? Jeg visste ikke at Steina Sagen var for lille. Han er liten av Stuttgart. Vi kan gå på en sak til som handler om dimensjoner. Det skal nå... Det er kult. Kul lenke.
Hjertelig takk, hjertelig takk. Det blir sånn penaktig. Ja, det er alt hengt sammen, ja. Ja, det gjør det. Dette er en innsendelse som kommer fra Cliff the Riff Sniffer. Klifte? Riff Sniffer, jeg tror han spiller gitar eller noe sånt. Riff Sniffer, ja, ok. Ja, nettopp. Det er bare, ja. Han sier, har dere vært innom denne? Svaret er nei. Meksikansk kirke som har laget en 7 meter høy, og nå kommer jeg til et ord som jeg faktisk er usikker på hvordan man uttaler på norsk, et norsk ord. Statue. Statue. Ja, altså, her på østkanten i Oslo så sier vi bare statue, men statue. Det er statue. Statue, ja. Jeg tror det. Ja. Derfor jeg kan finne på å si statue. Ja, nei, det er ingen som sier, det er bare deg. Ok, statue av Jesusbarnet da. Altså, meksikansk kirke har reist en 7 meter statue av Jesusbarnet, ja. Men som i stedet da for ja, mange, så synes de han Jesus, ja. Jesusbarnet, ja, ja, ligner på Phil Collins. Og hvis du går tilbake til da Jesus var baby, ja, som var på 80-tallet, mm, da så Phil Collins sånn ut, ja, som dette Jesusbarnet. Nei, ja. Ja, for jeg hadde ikke, altså jeg må innrømme at jeg ser bilder av dette Jesusbarnet nå som har voksne trekk. Det er ikke et babyfjeste der, men at det ligner så nevneverdig på Phil Collins, synes jeg ikke. Men jeg synes sveisen, altså den der karakteristiske hårkjafsen som går ned i panna på den, som, ja, Phil Collins hadde på 80-tallet, det ligner jo litt da. Så, men hvis du går ned, hvis du scroller ned videre der, ja, det, på det tidspunktet der på 80-tallet, ja, ja, og jeg tror kanskje det er et bilde enda lenger ned på siden også, ja, der... ja da. Nei, det er ikke det bildet heller, shit. Nei. Nei. Vi kan ikke sitte og snakke om bilder vi ser på internett her på radio, ja. Men man sier jo at de beste bildene er på radio. Ja. Ja, men han altså, ser litt ut som Phil Collins. Det er en 6,5 meter høy statue på 900 kilo tung statue. Og de skal de prøvde å komme inn i Guinness rekordbok for, okay, verdens største Jesusbarnstatue. Oh, ja. Men de ville jo ikke da få så mye oppmerksomhet, eller de likte ikke den oppmerksomheten de fikk rundt at statuen lignet på Phil Collins. Oh, ja, men ble det rekord da? For jeg tenker, hvis det er noen som har laget en 9 meter høy Jesusbarn et annet sted, så kunne de jo gå for rekorden for største Phil Collins statue. Ja, det er bare hvis du tar på han en singlet eller noe sånn, og så er det jo, og litt mer skjeggstubber, så blir det jo Phil Collins. Altså, for jeg tipper ikke, altså jeg tror ikke noe på at det finnes en 6 meter høy Phil Collins statue noe sted i verden. Heller, så sånn sett er det veldig enkelt å komme i Guinness Book of Records. Det. Men jeg må si en ting, at når jeg nå sitter og ser på et vis over skuldrene dine og ser denne babyen på avstand. Jeg sitter ikke og ser over skuldrene dine. Nei, jeg ser på tvers over bordet. Ja. Men det, diagonalt. Det er rett, ja, ja. Diagonalt. Ja. Og får den på avstand, mm, så ligner den faktisk mer på Phil Collins på avstand enn den gjør når jeg har den babyen Clayse rett opp i fjesen. Nettopp. Ja. Han ser, han har sånne rare, sånne der, han har sånn virksom, han har valker under puppen her også. Det er en veldig dårlig kunstner som har laget denne statuen. Ja, det er det. Men kanskje han er for blank også. Av egen erfaring. At han har valker under puppene, altså, ja, ja, kunstneren, ja, selveste spillet, ja. Roman Salvador, som har satt laget satt på favorittmusikken, og så lagde han Jesus, låt inspirasjon komme. Det kan godt være, det kan, ja, godt være. Men det kan også godt være at det er det siste arbeidet han får betalt for. Det kan godt hende. Han ser jo ut, altså det ser ut som han laget sånn materiale, sånn glassfibermateriale som tømmerrenna på Tusenfryd har laget i. Altså, at da, skjønner du, ja, mener? Ja, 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 men jeg får en litt sånn tanke om at det er litt sånn porselensaktig, sånn som dukker var laget i, under krigen. Som porselensdukker? Ja. Ja. Det ser ikke så skummel ut. Om det ser skummel ut? Nei, det ser jo ikke så skummel ut som de porselenstokken. Nei. Men det er ekkelt med en 6 meter Phil Collins baby. Det er jo jævlig ekkelt. Ja, det er det. Ja. Det er det. Vi kan ikke snakke nok om den da. Det kan gå til henne. Ja, ja. All right, skal vi ta en til? Jeg har ikke noe mer, jeg nå. Jeg kan ta en til, jeg. Ja, jeg tar en god. Skal jeg gidde det? Jeg trenger ikke det. Jeg har det ikke. Nei, vi setter punktum der. Punktum. Bra. Kjempebra bidrag i dag, Helgar. Vi har kanskje ikke sluppet deg så veldig mye til. Nei, jeg bare lar dere prate. Ja, jeg liker det lyden du lager grøntinga bak deg. Vi skal høre Mystisk, og det er gruppa Brenn som står for den, sammen med den folkekjære artisten Kaja Gunnufsen. Kaja. Ja da. Det holder jeg. Ja, det holder jeg. Ja, ok. P13.
Det var Brenn! Sammen med Kaja Gunnufsen. Mystisk og Brenn. Jeg synes den låten er altså super-rocka. Kjempetøff. Og jeg gikk inn på Facebook-siden til Brenn, og der står det: vi danser for deg, vi er Brenn. Cute duo, bor i samme kollektiv, lager musikk og lever livet. Ai, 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 det er sånn det skal. Men var det sånn konsertoversikt på toppen der? Ja, skal jeg fortelle litt om når de skal spille? Ja, det for fem dager siden var den siste konserten. Du oppdager noe som er kult også. Ja. Jeg spilte på Vaktbua i Kristiansand den 23. november. Jeg vet ikke, er det, hvilken dato var det da? 27. Ja, ok. Ja. Neida, så det kommer sikkert flere. De skal sikkert holde på de. Ja, det har blitt playlista her på P13. Da skyter karrieren fart, skjønner du. Det kan i hvert fall ikke skjede. Det kan ikke skjede, det kan ikke skade skjeden. Og Kaja Gunnufsen også klarer seg fint. Ja, jeg synes hun er også veldig flink. Hun er fette bra. Ja, ok, ja, okay. Da vil vi av. Yes. Nei, 2019 skriver vi nå. Vi må være litt forsiktig. Det er ikke det at du kommer fra den nordligste delen av landet vårt. Kan ikke unnskylde sånne ting som det der. Kan ikke tilgi alt. Okay. Det hadde vært gøy hvis det ble sånn kronikk utover til teknikere. Om Kaja Gunnufsen. Ja. Nei, Helga, det var veldig koselig å ha deg med. Du er en av mine aller beste venner. Som du vet. Fint om du flytter til Tyskland. For da har Steinar venner i Tyskland. Det er veldig Peru. Når du kommer tilbake på besøk, kan jeg vise deg Vigelandsparken. Det hadde jeg glemt. Bjørte, føler du at du har oversikt over Oslo? Altså at du kjenner Oslo? Er det områder du ikke har noe kontroll over? Ja, mer sånn utkanten, ja. Sånn der som dere kommer fra Holmlia, altså. Der har jeg bare vært sammen med dere. Ja, du trykker dritt å regne. Jo, men jeg føler det er ikke sånn sted. Jeg liker jo å gå tur, selv om det er en stund siden sist, ja. Men så da synes jeg det er gøy å liksom bare krysse byen og gå rundt og så se nye steder. Det er langt å gå til Holmlia, faktisk. Ja, men en mil liksom, mer enn det. Ja, det er noe sånt, ja. Ja, det er altså, nettopp. Ja, men det er ikke liksom kjedelig å gå langs Mosseveien der og sånt. Ja, det vil ikke gå den veien, nei. Gå ved Nordstrand, det er litt moro. Ja, det har jeg vært. Ja. Ok, vi skal gi oss der, og du, takk for at du som hører på har hørt på, og du må gjerne høre på videre også her på P13. Selskapssjuk med Siri og Ken kommer rett etter oss, og vi er tilbake igjen i morgen, så får vi se da om unga til Tore Mann har blitt friske. God bedring! Vi runder av med Pearl Jam, Alive. Ha en fantastisk onsdag. Fantastisk. Ha det! Radioresepsjon NRK P13.